going up to the rooftop, takterrasse, to film something for you. Yes. Ja, ikke sant, feil side. Skal vi se, her er vi. Jeg glemte stativet mitt, det litt mød. Ok, så nå på takterrassen, og jeg tror titlen på denne videoen her er noe sånn hvordan få mindre kviser eller liksom et eller annet sånt, fordi jeg har fått en del spørsmål om hvordan jeg gikk fra å se sånn ut til sånn. Hvordan huden min bare transformet seg helt fra masse kviser til ingen kviser nesten. To address the real tea, holdt jeg på å si. Kan jeg slutte å være så sykt? Det aller største, jeg føler at jeg roper, og det er litt sånn leilighetskompleks igjen her. Hei, oi! Oi, sånn, da var det litt dårlig fokus, ja, ja. Og kant, å, se, så sykt bra kanten mitt her. Oh my god. Der. Hvor var jeg? Og før jeg går til liksom sånn produkter og sånn, for jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, et eller annet produkter her, som jeg også kan på en måte forklare, vise frem. Hvis huden din ser sånn her ut, og du har mange irriterte kviser, og du prøver liksom å putte produkter på huden din, men du føler liksom ikke at det hjelper. Har du 2-3 kviser på haka liksom, så er ikke det noe liksom å dra til legen for. Men hvis du har sånn som jeg hadde, så kan det være, er det en mulighet da, å dra til en hudlege eller en hudspesialist, og ja, høre hva man kan gjøre. Det gjorde jeg. Jeg gikk lenge med kviser i sånn 1,5 år kanskje, med masse irriterte kviser og masse turetøys, prøvde å bruke BB cream og concealer og bare for å dekke det, men det ser jo helt jævlig ut, og jeg prøvde også bare å putte masse ansiktsmasker og masse turetøys på huden, men det som ofte er med kviser, som i hvert fall min hudlege sier, er at det er ofte liksom lenger, altså det er ofte, i stedet at jeg er ikke noen hudlege, så jeg klarer ikke å forklare, men det er liksom, man må dypere inn i huden da, for å kunne ta vekk en kvise, fordi hvis man bare putter produkt på huden, så er det bare det som er utenpå huden, ikke sant? Det laget her, eller noe, som liksom blir borte, men det kommer jo sannsynligvis kviser innifra. Skjønner dere det? Nei, det gjør det ikke, men det er ikke så veldig farlig heller, tenker jeg. Så jeg dro da til en hudlege, og fikk bare egentlig noen sånne antibiotika-greier, som jeg tok i et halvt år, eller noe sånt om hver dag i et halvt år. Var det 3 måneder, 6 måneder, et eller annet. Det var hvertfall måneder, liksom da, hver dag. I starten var det dritsitt, for jeg så ingen fremgang i det hele tatt. Jeg bare sånn, det her blir jo bare verre, liksom, gidder jeg å ta de pillene her hver dag, men ikke det hjelper. Men de 2 siste ukene eller noe, så hjalp det skikkelig, og det var sånn, altså, alt bare forsvant, liksom, etter de 2 siste ukene. Så det var virkelig, virkelig verdt det. Tror de heter tetrosyklin eller noe sånt nå. Og det er liksom ikke de sterkeste, fordi som hudlegen min sa, hvis jeg ikke følte at de pillene som jeg tok da, pillene, jeg husker som det er dop, liksom. Den antibiotikaen jeg tok, altså tetrosyklin eller noe, hvis den på en måte ikke hjalp meg, hvis ikke jeg ble kvitt kvisene, så fantes det en sterkere kur på en måte da, som i hvert fall ville få det vekk, og jeg husker ikke helt hva det heter. Det er ikke så farlig heller, men det vet en hudlege hvis du drar til en hudlege. Men det jeg også fikk var, og da kan jeg vise deg. Oh my god, me boy, real YouTuber. Vær så snill. Der. Jeg fikk hvertfall noe som heter Epiduo, som jeg puttet på huden min. Egentlig hver dag, bare, det er bare en sånn her. Ok, den her er tom. Æsj. Det er bare en sånn her, liksom, hvit greie som jeg bare smørte inn. Her på autofokus. Smørte bare inn i huden. Og det følte jeg hjalp veldig i starten, sånn kvisene ble i hvert fall ikke så veldig sånn irriterte. Og det på en måte skjulte de i hvert fall litt da. Det var bare en sånn krem som heter Epiduo, som jeg bare, ja, som sagt, brukte hver dag. Vet ikke om det egentlig var de eller antibiotikaen som funket, og sikkert kanskje en mix, jeg vet ikke. Epiduo kan man kjøpe på alle apoteker. Jeg tror man kan kjøpe det reseptfritt, jeg er ganske sikker på det. Og så fikk jeg også 2 sånne her. Det heter Basiron. Og det er samme med det her, jeg tror man også kan kjøpe det her reseptfritt, men jeg er litt usikker. Men sjekk det. I hvert fall Basiron Wash bruker man, eller ja, jeg brukte det i hvert fall bare sånn på kroppen, fordi jeg hadde kviser på kroppen også. Sånn spesielt på brystet og liksom bak på ryggen. Også den her lille som heter bare Basiron, brukte jeg på en måte i ansiktet da. Og det her funker helt insane bra mot kviser. Basiron Wash har jeg egentlig begynt å bruke på ansiktet mitt. Bare tørker ut alt, og jeg bare, ok, hvordan man bruker det her er at jeg åpner den, er i dusjen liksom, og så bare heller jeg ut. Og så tar jeg bare og smører det inn. Smører det på her.
har det på i fem minutter og lar det liksom bare trekke inn i huden, og så bare smakk smakk, da er den klar til å vaske seg. Lol. Og da bare vasker jeg den i dusjen liksom, og så enkelt er det liksom, liksom. I hvert fall så har jeg begynt å, i hvert fall så har jeg begynt å bruke den her på ansiktet mitt. Og ja, jeg blir liksom litt rød rett etterpå jeg har brukt det, men det gir seg etter fem minutter. Og jeg vet ikke helt om, altså kan noen forklare meg om det her er, om det er greit å putte sånn her som egentlig skal på kroppen i ansiktet? For jeg lurer på om det er en sånn pH-verdiforskjell på huden her og her eller sånn noe som gjør at, at det ikke er bra å ta i ansiktet. Men hvis det, fortell meg om det er greit eller ikke, fordi hvis det ikke er det, så må jeg bare kjøpe mer av den her, for den her fungerer også utmerket i ansiktet. Men det er bare at den her er tom, og den her har jeg mange av, jeg har sånn fem stykker. Så, weird flex, men ja, jeg har fem stykker av den, ja. Og ja, så det er bare den jeg bruker liksom, på hele kroppen. Så da er jeg ferdig med de tingene som liksom legen ga meg. Og så er det litt over til de tingene som jeg har eksperimentert med selv. Jeg har egentlig bare ett stikkord. Tea tree, oh my god. Tea tree er, jeg vet ikke engang, det er i hvert fall et eller annet, en eller annen ingrediens som er i masker, i oljer og sånn. Så for eksempel her så har jeg to The Body Shop Tea Tree. Tree, herregud, hvem er jeg? Det her er en Tea Tree nattmaske, og det her er en Tea Tree 3-in-1. Og det var mye tjøtjø. Tea Tree 3-in-1 Wash, Scrub og Mask. Jeg bruker det her ofte som maske, fordi det funker dritbra. Det her er som, Tea Tree er en ganske sterk ingrediens, og det bare tørker ut kvisene. Merkene jeg har brukt Tea Tree tingene til er The Body Shop. Jeg kan sette inn bilder av alle tingene jeg har hatt. Jeg har hatt, som sagt, jeg har hatt av de to her. Det her er liksom min go-to, det her er den jeg liker best. Og så har jeg også hatt en vanlig Tea Tree maske til The Body Shop, som du kan se her. Og så har jeg også hatt Tea Tree Oil fra The Body Shop, som også funker veldig bra. Bare påfører rett på kvisa, og så tørker den på en måte ut. Jeg vet ikke, jeg lurer på om det er de fire liksom Tea Tree tingene fra The Body Shop som jeg i hvert fall har brukt som har fungert da. Hjertet mitt dunker hvis jeg kommer opp her nå, så begynner jeg å gråte. Ok. Gud, i hvert fall så er det de fire tingene fra The Body Shop som jeg har testet som fungerer bra, det er i hvert fall for meg. Fordi det her med Tea Tree er egentlig veldig sånn individuelt, fordi mange av vennene mine har også sånn Tea Tree ting. Og det funker liksom ikke så bra på de. Så det jeg tror mye kviser er sånn, man må prøve seg litt fram, det er i hvert fall det jeg har gjort. Jeg har prøvd masse dritt som ikke har fungert i det hele tatt, men Tea Tree har i hvert fall fungert veldig på min hud da. Altså man må bare si at det er ikke sikkert at alle de tingene jeg anbefaler nå fungerer på deres hud, fordi alle sine huder er forskjellige huder. Alle sin hud er forskjellig fra hverandre. Så ja, det her er bare det som har fungert for meg, og så kan dere ta inspirasjon fra det, prøve det ut. Ja. Og Lush har også ganske mange bra Tea Tree produkter, eller jeg har i hvert fall prøvd en av de, som er en sånn Tea Tree Water, som bare er en sånn spray som bare sprayer ansiktet. Det følte jeg også fungerte veldig bra, det var veldig sånn digg egentlig, bare digg følelse, og jeg tror også det hjalp veldig på, ja, på krisene mine da. Og så er det veldig mange som snakker om å spise mindre sjokolade, mindre sukker og liksom sånne ting. Og at liksom hver gang de spiser dritt så får de masse kviser. Nå er jo det litt sånn vanskelig for meg å si, fordi jeg spiser jo dritt hele tiden. Altså, det er jo kostholdet mitt på en måte, dritt er kostholdet mitt. Så jeg vet ikke, da, jeg tror kanskje kroppen min har ventet seg til å bare få i seg masse dritt, ja. That's a life hack right there. Jeg tror ikke på det, rett og slett. Enkelt og rett. Nei, men sikkert fungerer ting for noen, og nei, ja takk for meg. Men i hvert fall var det her de tingene jeg har å anbefale. Jeg føler at sånne videoer som dette kan bli veldig sånn overfylte. Og ja, det her er liksom 6 produkter, 1, 2, 3, 4, 5 produkter, og det er liksom i to kategorier, det er Tea Tree og det legen har gitt meg liksom. Hva skjer med tredje etasje? Stoppa i tredje etasje to ganger. Is there a ghost in here? Hvis ikke du går ned sånn, så begynner jeg å grunne. Gå ned, hvis ikke så begynner jeg å grine. Lol, det kan være meg der, eller? What the fuck? Ok, lol, kan den personen bare slutte da jeg stoppet ned? Tusen hjertelig takk. Kanskje jeg bare skulle filme det her egentlig inne i leiligheten? Nå holder den heisen kjeft. Og ja, hvorfor tar jeg thumbnails? Jeg har jo planlagt. Lol, glem det. Nå datte jeg helt ut, heisen bare interrupta meg.
fuck den. Altså jeg må bare si, altså, det jo helt vanlig for ungdommer å ha kviser. Så ja, som sagt, har du liksom et par kviser her, så er det helt normalt. Vi har alle hormonsvingninger og ikke noe sånn greier med det, ja. Hormoner og alt mulig. Det er i hvert fall veldig, veldig vanlig å ha kviser i ungdomstiden. Men om du har så mye kviser som det jeg hadde, så kan du i hvert fall spørre foreldrene dine sånn, er det her normalt, kan vi bare dra til legen bare for å sjekke om det er noe vi kan gjøre. Det er ikke bare sånn at en hudlege gir alle som vil antibiotika. Du må ha en ganske rough skin for at du skal få det, tror jeg. No cheating. Hæ? I hvert fall tar jeg med de tingene her ned nå. Ja. Men jeg håper i hvert fall at dere likte den videoen her, og jeg liker liksom at det er som vlogstar. Synes det er veldig gøy. Synes det også er noe dere har lyst til å se mer av fremover, så gjerne smack tommel opp, så blir godgutten glad. Jeg skal bare trykke der. Se, nå har jeg ganske mye kviser, så nå skal jeg smekke meg alt dette her. Det skal jeg love dere. Jeg må stå inne her litt til, ja, så jeg er ikke ferdig, ja, altså. Nå må jeg bare lukke seg inn, altså. Det er bare å vente. Hvis det kommer noen i denne heisen her nå, og jeg står og blogger, da vet jeg ikke hva jeg gjør. Og hvis du vil ha mer sånn her hudpleie og skincare og alt sånn, så er det bare å let me know, fordi jeg har et lite PR-byrå på Gli her, holdt jeg på å si, som jeg mottar litt sånn produkter fra, og så har jeg ganske mye fra før også, så hvis dere vil se litt, så er det bare å fortelle meg det. Fordi ja, jeg prøver ut mye forskjellig og sånn da, så jeg vet liksom litt hva som funker for hvertfall en sånn typisk ungdomshud som jeg dessverre har fått en ganske hardt ramme for et par år siden. Men heldigvis har det gitt seg noe, og nå har jeg liksom ikke så veldig mye jeg kan klage over, egentlig. Men ja, nå har jeg filmet i 21 minutter, så tenker jeg at denne vloggen her er nok ganske lang. Men vi snakkes hvertfall i min neste video, som jeg prøvde å se på. Subscribe to my channel, comment your favorite fruit, and I'll see you in my next one. Bye, guys!